Da har vi kommet til kveldens siste bidrag. Det er da Rebekka Kielland. Hun debuterte i 2007 med Akkora under fotlinja. Og nå arbeider hun med en bok som heter Leve gammeldansen. Vær så god, Rebekka. Lese noen andre tekstene jeg har med, som er hjernesøl, som ikke er mitt ord, men som jeg har brukt fra en venn, en god venn. Skyt ei rype og knask på ei nype. Ut på daugen står det sjølveste kaptein Arnt Haugen. Han styrer skuta gjennom kommers og storm, og er kjapt som Sleipner og Lyn, bruker bare 3 timer ifra Giske til Finn. Og gammeldanskompisene spiller så artig oppåtte atte over Kattegatt, mens Gunnar ifra Mo skjæver møkk og søl på dekk både dag og natt, før han sparer til ny smart hatt og snurrepart. Men han er da fornøyd med det lille han har av klær, stumper og fille, fjoppe og skvett, skål og akkevitt og hettemåka utenfor med sin kvirre-kvirre-kvirre-kvirre-kvirre-kvirre-kvitt. Og du kan tro. Det rister i buksa, rotta på i helga når møllbauken spiller gammeldans i Oslos gater og grønn. De er jo reine hare meddan med sjalottløken. Og Gunnar på Mo strammer ræva og kikker lille Lilly an fra Lillesand inn i ræva. Så sier han, du var vakker som alle hebba. Vil du være med å svinge deg til denne vals? Men når Lilly Ann flyter over i gulvet, tenker han, nei men, faen, fy filler da! Er det liksom sånn da, at den utstoppa hønsehauken jeg har vært sammen med Gunnar Gauke? Nei, han her er her, fokk en og prikk ned i min hals, nei. Så hun kastet han Gunnar på Mo ned i do, og hun skrattet, og så titter han til siden på en kara. Han der er Leif? Er det Leif som er så grei? Er han her? Nei, han er ikke her. Ja! Kjempebra! Ja, han Leif, vet du, han er ganske grei. Og i samme stund går Tore Skogman på scenen. Hun elsker ham. Hva han og Susrømmen kan. Og i bula til Leif Juster, da. Svømmer både brisling og laks, og plystrer på dem kommer de straks. Og Leif lur som reven raude, reven raskar over isen, veit du. Sier til Lilian, jeg hører du liker både By, Sandbekk og Juster, og kan ikke vi dra en tur til Juster, da? Eller kan vi synge salmer under en søndagsgudstjeneste i Bergen domkirke og spille munnharpe på en takterrasse der i myrkje? Vi kan vinne tørrfluer, båtfluer, nymfer, pupper og få 2 snupper. Og vi kan kaste ut fiks
Fiskesnøret med snert og huset på ikke på grisestjert. Lokk og lur, jeg kjør, fløyta sur, sa gruske kjerringa blei med på turen, og hun fikk glane på osp, asp, furu, bjørk, selje, gran, barlin, efur, geifur, hubro, snadran, skarv og gråhegre, og gråhegre, og gråhegre. Og til bryllupsdag den 8. mai, han Leif han har kjøpt Setesdalsmunnharpa i C, for hun har jo ei fra før han i G. Og hun skal synge sin takk. Munnharpa mi er litt lego, og det er moder jo, og du blir attentei. Munnharpa mi er litt lego, og det er moder jo, og du blir attentei. Munnharpa mi er ytterlig god, og det er moder jord sann. Så, da tar vi en C. Litt vanskelig med denne mikrofonen, egentlig. Men vi får prøve. Og hun Lillian skrek, de er jo like flotte som Blitz-fasaden. Husk at kifer var en sjøllaget gud av snø, men nå er han borte, han er død. Og han fikk ikke lov til å være med. Fikk ikke lov til å være med. Men om jeg går litt lenger nå, så blir det vel en fotnote til en uutgravd roman. Sier du det. Glan heller på den der fiskesnella og syng. Han har en stemme på stappen, skjella bonden gjør hva han kan. Rakken skvakker i hver gang nord, og juringen bles i hønn. Han har en stemme på stappen, skjella bonden gjør hva han kan. Rakken skvakker i hver gang nord, og juringen bles i hønn. Jeg heter Tulla i 15 år. Jeg trenger mest på Tulla. For hun var krulla i ulla. Tulla. Og hvor ble det av anorakkene, tøflene og termosflaskene? E76, jeg sier løkk, save. Kjøtt er gøtt, og sauekjøtt er gøtt, ja. Sprett fenalår og drikk vørter øl av de, så blir det en god traktorhandel i bøten oljesøl. Du får opp hotell, tenneske og grillkøl, dingle med ræva ditt i kråkevisa, bli venn med svartbakken, kjæringa med kjøtt, og gubben med jo. Spis potetball og pinnekjøtt, svinemør, rabbe og dampemål.
ratten dyra rei. Dyra ratten dyra ratten dyra rei. Ikke hør på møkk, smisk og fanteri. Dra da heller på og feri. Løp pressa i gang og hør kubjelle klang. Skal vi ta et lite kurs i vaffel eller vann? Du kan jo spise det på 1, 2, 3 med fattige mannskaffler. Om det kommer en båt med bananer, ja, da blir det pø om pø ølle brød. Og nå, nå, her har frøken Jakobsen og jeg gjort hva som gjør oss kan hos kua Stasfim og rusle hjemme til Shadowland og gå i båsen sin for å kobles til melkemaskin. Men jeg har alltid en liten gammel dans på lur i lomma, lille venn, så lenge lever jeg den. Men jeg har alltid en liten gammel dans på lur i lomma, lille barkevillen. Lille barkevillen, kom igjen og slåss. Takk for meg. Ja, det var kveldens siste bidrag. Tusen takk til alle som har vært her oppe på scenen. Og tusen takk til alle dere som har vært her i kveld. Vi gir oss da på kvelden, men det er lov til å være her fortsatt, så vidt jeg vet. Vi kan godt sitte her så lenge vi vil, så det er veldig hyggelig å få til det igjen. Og så skal jeg bare opplyse om at neste nummer av bøygen, nummer 4 i 2010, det har temaet «Mannens stemme i den kvinnelige diskurs», og det kommer ut i desember. Hva var det for noe? Nei? Ok, okay, men tusen takk. Jeg har hatt det veldig hyggelig kveld. Jeg håper også dere har hatt det. Så er det bare å bli. God kveld.